Indre bane presenteres av Sparebanken Møre og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika, og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no. Ålesund må rette blikket framover. Neste utfordring blir mot Sarpsborg her på Color Line på søndag. Da har vi fått besøk av Lars Arne Nilsen, relativt fersk Ålesund-trener. Lars Arne, første inntrykket du har fått av Ålesund fotballklubb? Nei, det var mye energi og mye positive folk. Det virker som det er en bra sult både i trenerteam og administrasjon, og spillerne har i hvert fall vært veldig positive, synes jeg. Ja, du kommer inn i en ganske tung CV. Du har vunnet cupfinalen med Hødd, du har tatt medalje i Europacup med Brann. Hvordan ser du på klubben nå framover? Nei, så Ålesund er jo en kjempespennende klubb. Det er jo et flott anlegg, og de har jo en kultur. De har jo spilt i Eliteserien i mange år og produsert veldig mange gode fotballspillere som spiller rundt om i Skandinavia og i norsk tippeliga. Så det er jo en klubb med stort potensial og stort nedslagsfelt. Så det er absolutt mulig å få til noe her. Ja, det er viktig for sunnmøringene å ha et lag i toppen av norsk fotball. Er det mulig å berge dette laget her? Ja, altså, vi har bare én plan nå. Uansett så blir høsten viktig. Om vi klarer det eller ikke, så må vi ha en god høst, for vi skal bygge på noe uansett til neste år, om det er i Eliteserien eller i Obos-ligaen. Så det blir, kommer ikke til å slippe oss nedpå i det hele tatt. Men altså, vi har kun én plan så lenge det er mulig, og det er å berge oss, altså. Jeg så at du jublet veldig på trening i dag. Ene angrepet som førte til mål. Hvordan vil Lars Arne spille den offensive fotballen sin? Altså, jeg mener jo at jeg har en veldig offensiv fotball, men det er klart at jeg har fått et rykte på meg for å være litt destruktiv. Men jeg har litt med spillermaterial, litt med krav. Jeg synes i Bergen skulle vi være på en måte på topp tre og ta medalje og spille Europa, så var det muligheten det var. Det er litt sånn å være fotballtrener. Du må se hva mannskap du har, og hva er på en måte krav, og hvordan skal du gjøre for å vinne kamper. Så av og til så må du spille litt kynisk og destruktiv, og av og til så kan du slippe det løs. Det har med risiko å gjøre, og her er jo veldig mye offensive spillere, så det er måten vår at vi skal klare det på, er jo faktisk å angripe det. Ja, for med start så jeg antydning til at laget var mer direkte, spilte mer i lengderetning. Er det slik du tenker? Ja, nå har jeg ikke sett så mye i Ålesund, så vi er jo, det er nok en liten forskjell kanskje, spesielt i overgangsspill, at vi vil gå kjapt i angrep. Og vi legger jo om litt, så vi spiller på en litt annen måte. Ja, mot start så gikk det ut kanskje litt i en 4-2-3-1. Du er vel mest kjent for et 4-3-3-system, og da er det ofte at du har spillere foran ballfører. Er det viktig for å spille en offensiv fotball? Ja, det er jo å få samtidig bevegelser, få pådrag og overtall og rettvente spillere i mellomrom, og at vi får nok folk i boks. Vi har i hvert fall tanken er i hvert fall å spille veldig gjennombrudshissig og offensiv fotball, og så er det ikke alltid du... Det bildet du har i hodet, at du kan spille den type fotball, og da må du rett og slett se på hva mannskap du har, og hvordan skal du sette ihop et lag for å kunne vinne kampene. Det, av og til så blir det sånn, og du må kompromisse litt. Og det må vi kanskje gjøre litt i Ålesund nå, at vi må kompromisse litt, men jeg synes det ser bedre og bedre ut da. Ja, for hvis du skal bygge et hus, så trenger du rette verktøy. Har du rette verktøy til å spille den fotballen du ønsker? Ja, jeg synes det ser bedre og bedre ut da. Altså, det kan jo hende at en fotballtrener vil gjerne ha... Ja, så mange gode fotballspillere som mulig, sant? Men vi har begynt å nærme seg et lag som kan vinne kamper i Eliteserien nå, det mener jeg. Det får vi se på søndag, da, men altså, vi skal ut på der og gjøre alt vi kan for å få tre poeng og få liksom heng på de andre lagene foran. Da. Ja, for første signeringen, det var en defensiv spiller. Hva får Ålesund med han som ikke har hatt tidligere? Ja, det er jo først og fremst en boksspiller som rydder boks. Han er jo stor og sterk og har veldig fysikk. Og det er en forsvarsspiller sin først og fremst oppgave, det er å hindre mål. Så skal du gjerne være god offensivt også, men du må i hvert fall være god i boksen. Da. Jeg føler det er kanskje det at det har vært kanskje hovedproblemet til AFK, det at innlegg i boks og dødball har ofte blitt... Det er blitt mye mål av det. Så det var liksom det første jeg så, at vi må styrke boksen i forhold til fysikk og luftstyrke, både på dødball og rett og slett
innlegg i boks. Sarpsborg, Lars-Arne, et lag som har variert veldig i prestasjonene. De er veldig gode i enkelte kamper, andre kamper har de variert mer. Hvordan tror du det er kampen det blir? Nei, nå, det er jo... Jeg tror jo at de kom i sin vante formasjon da. De spilte litt annerledes mot Bodø-Glimt. Bodø-Glimt prøver man jo alltid å løse hvordan man skal slå. Det har jo vært vanskelig for alle lag, men da spilte de 4-4-1-1. Men jeg tror at de kom i sin vante sånn 5-4-1 defensivt, 3-4-3 offensivt. Da. Det er det vi forbereder oss på, så må vi løse det hvis de kommer på en annen måte. Vi sunnmøringer, hva skal vi se etter når Ålesund skal angripe Sarpsborg her på søndag? Nei, altså det er jo det at vi får tør å ta pådrag, og at vi får folk, masse folk i boks og får innlegg. Vi har jo spisser som skårer mål mot Belgia, så kan de skåre mot Sarpsborg også. Sant? Så det å få ballen i boks og spille de god. Vi har Castro i mellomrom, vi har Sigurd i bakrom, vi har Holmberg i boks. Vi må få satt opp det gutta der, sant? Så de har målpoeng i seg og mål i seg. Så det gjelder å få mye innlegg, få mye baller inn i boksen, og så må man offre tenne og nase og alt inni der, så skal vi... Jeg må se at vi spiller virkelig med hjertet ute på drakta, virkelig at det betyr noe å vinne kamper, og at vi virkelig har lyst til å gjøre det så ingen tror vi skal klare, men så er mulig, og så vi skal gå for til det teoretisk umulig. Ja, for det virker ut på feltet som det er bra med energi, folk prater, det er bra engasjement. Mm. Kan vi forvente en seier her på søndag? Ja, altså det mener jeg at vi må sette, såpass tøff må vi være, skal spille hjemme mot Sarpsborg, så må det absolutt være mulig å få 3 poeng. Vi håper at vi får en liten stang inn kamp også, der vi kanskje får de målene vi trenger på de sjansene vi har, og at motstanderen kanskje brenner noen. Vi trenger litt sånn stang inn kamp og få litt sånn enda mer energi. Energien har vært bra, kvaliteten har vært bra, men vi må ha litt tur også, kanskje for å klare å på de kampene og bikke det kanskje. Ja, for det er små marginer i fotballen, og hvis han greier å bikke de marginene til rett favor, så blir det ofte stong inn. Ja, du må slåss de marginene inn, sant? Det koster litt tenne og litt, det er vondt å vinne fotballkamper, og den galskapen må vi ha, skal vi greie å slåss inn. Det er litt sånn som Åri skårte før han gikk ut av banen på båret her. Det er kanskje den innstillingen alle må ha. Hvis vi går inn med den innstillingen der, så kan det hende bli en gjenrøst og et nasebrudd og et tenn. Men altså, det er faktisk dit vi må. Vi sunnmøringer håper på 3 poeng og at Lars-Arne Nilsen greier å snu skuta. Ja, velkommen tilbake til Hødvoll. Vi har nå trykket oss under tak fordi det er veldig ustabilt vær her ute. Det regner og det bøtter ned nå og da, så vi er på den sikre siden. Nå er vi klar for kamp igjen. Hødd skal bort mot Eidsvoll, og etter 2 strake 2-0-seire mot Brattvåg og Alta, så er nok trener Kevin Knappen meget positivt innstilt på kamp mot Eidsvoll på søndag. Vi er klar over hva vi møter. Vi har gjort forberedelser som vanlig. Vi vet vi må være god, eller ha en god defensiv. Det er også nøkkelen mot turen. Og nå har vi også fått litt flyt offensivt, så vi må være fullt skjerpa for å ta Eidsvoll. De har gjort gode kamper tidligere i sesongen. Nå har de hatt en tøff periode, men vi må gjøre vår jobb, og den må gjøres skikkelig på seg. Hva føler dere har vært bedre på? Det meste har vært bedre. Altså det kollektive er bedre. Nå er det 11 mann som løper for hverandre og løper samtidig. Vi er vonde å møte, det har vi for så vidt vært hele tiden. Men jeg synes rytmen offensivt også er bedre. Der vi ikke går for direkte fram på første bevegelsen, men nå klarer vi å ta med oss litt flere folk i angrep, så vi da også har mulighet til å stå høyere og vinne igjen høyere. Den lokale spisse Robin Hjelmeset står nå med mål i 2 kamper på rad, både mot Brattvåg og Alta. Vi skal nå høre hva han tenker om å kanskje score flere mål mot Eidsvoll. Tøff bortekamp. Kanskje ta lett på det i det hele tatt. Begynner å ligne på noe nå. Mål i 2 kamper på rad. Ja, det er sykt, det er ikke det. Lenge siden sist, så satser på å fortsette den trenden der. Og når vi først ender Preben her, så kan han komme inn i bildet. Forklare fort målet dere mot Alta. Ja, vi kan begynne med mitt sitt. Det var jo i sluttminutter. Vi
det blir jo en kontering av en slags klarering fra Jens, og da kommer det en med keeper, og da var det egentlig bare å sette den bort i hjørnet. Ok, er det ditt? Det var vel Melvin som går fra midten og kommer seg helt inn skrått på keeper og skyter, verdt av redning, og så skal Alta klarere. Erik får ballen først, senter til Bendik. Bendik vet at vi kommer på bakkasse der, så bare server han inn, og det kommer jo putta. Enkelt og greit. Og dere er klare for kamp på søndag? Klart det. Selvfølgelig. Vi gleder oss. Midtstopper Ramsey har vært en klippe der bak, og står bak flere av de clean sheetsa til Hødd, som det heter på godt engelsk. Vi skal høre hva han tenker om å få flere smultringer bakover, og kanskje få en nettkjenning framover mot Eidsvoll. Det blir selvfølgelig en tøff kamp. Bortkamper er alltid tøffe, men vi går det for å ta med oss resultat hjem da. Jeg føler at vi har mye positivt å bygge på fra forrige kamp, så forhåpentligvis har vi tatt med det inn mot Eidsvoll-kampen og fått med et resultat hjem da. Eidsvoll, hva farlighet er det som dere må dekke opp for? Jeg hørte det er et ganske spillende lag, romantisk lag. De vil bygge seg opp, så forhåpentligvis har vi satt et høyt press og gjør dem ukomfortable og vinner ballen høyt i banen og setter opp angrep derifra. Du har vært ganske sentral i at Hødd har slått inn så lite mål i år. Hva har vært nøkler der bak? Nei, det er mye defensivt fokus, både på treninger og alle spillerne individuelt. Da. Vi synes det er viktig å tette igjen bak, og det er noe vi har tatt med oss hele siden startsesongen. Håper vi greier å holde det oppe da, videre i sesongen. Du er ganske svær og røstlig. Er du målfarlig også i motstanderen sin boks? Jeg har ingen mål enda, men jeg håper det kommer snart. Indre bane presenteres av Sparebanken Møre og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika, og i et redaksjonelt samarbeid med sportsheim.no.